NRK. P13. Dette er Radioresepsjonen. Nå på NRK P13. 13. Radioresepsjonen. NRK P13. Tilgjengelig poprock der til dere middelaldrende P13-lyttere. Sink to the bottom med Fountains of Wayne. Kommer ikke lenger ned enn det. Bottom, ja. Nei, jeg, men det er jo en kjærlighetssang dette her, som handler om at I want to sink to the bottom with you. Det hadde ikke jeg gjort med noen kvinne. Og du tror ikke det at den skal senke penis til bunnen? Nei, Bjarte, jeg bremser deg der, okay. som kona mi pleier å si til pasientene sine. Jeg bremser deg litt i landet. Ja, okay. Nå lar vi Tore snakke. Det første jeg reagerer på er at man bruker ordet bunn om det å finne da bånd i en kvinnes vagina. For meg er det egentlig å toppe en vagina, fordi når en kvinne står oppreist, så er jo ikke bunnen nedover på kvinnen. Det handler om at han er så forelsket i kvinnen at han vil synke til bunnen av sjøen med henne, og det underforstått, jeg tar livet av meg fordi jeg er så forelsket av deg. Jeg tror ikke du skjønner metaforen, Steiner. Jeg er en en-til-en-mann. Nei, jeg ville aldri i hvert fall offre livet mitt for en kvinne, uansett hvor forelsket jeg er. Mener du at den andre hitten til Fountains of Wayne, Stacey's Mom, handler om at moren til en dame er skikkelig fin? Bare det, det handler jo om så mye mer enn det. Ja, jeg tror ikke Fountains of Wayne er så lure, skjønner du? Nei, jeg tror de er en av de lureste bandene i verden. Så tror du Sink to the Bottom of You, Bottom, handler om altså penetrering av vagina? Yes, sir. Absolutt. Yes, sir. To av tre, men jeg er helt sikker på det. Jeg tror ikke det. Jeg tror det er at han er forelsket, og at han gjerne ville sunket til bunnen av... Lenge leve naiviteten. Ja, det gjør livet mitt litt mindre skittent. Ja, men det er vakkert. Både Tore og jeg har vakre sitt. Sånn at det er ikke noe med det å gjøre. Det er ikke noe logikk. Vakker sin. Akkurat som John Nash, han som var så forvirret. Beautiful mind. Ja. Han som var med i Crosby, Stills, Nash. Vi to, Bjørte, vi er de som er lengst fra sinnet til John Nash i hele verden. Ja. Ok, velkommen til radioresepsjonen her på NRK P13. Tusen takk. Tusen hjertelig takk skal du ha. Sier det for dere siste lytterne da. Ja. Og dere er jo, jeg kan si velkommen til deg også, Bjørte. Tusen takk, Steinar. Ja, velkommen til deg, Steinar. Takk for det, Bjørte. Hei til deg, Tore. Hei til deg, Steinar. Hei til deg, Tore. Hei til deg, Steinar. Hei til deg, Bjørte. Velkommen skal du være. Takk skal du ha. Ja. Det er jo åpenbart at lytterne forstår at dette er noe vi gjør med vilje, for vi har jo jobbet i radio du i nesten 30 år eller noe sånt, Bjørte. Ja, vi er ikke noe pussis. Vi kommer ikke til å gjøre som P3-målen og gi oss til 10 år. Er det gærne? Vi er ikke noe jævla pussis. Vi er ikke noe pussis. Ja. Så jeg synes det er så pussiaktig av Ronny og Silje og Markus å gi seg til bare 10 år. Ja, jeg synes det er pussi. Ja, det de har pussia ut på, mener jeg, er at de har ikke klart å sørge for å få seg en levelig sendetid. Nei. Du kan ikke drive og stå opp klokka 5 resten av livet, og sånn sett så er det jo ikke noe pussis, men de er pussis i den forstand at de ikke har klart å presse NRK for å få en bedre sendetid. Ja. Jeg husker da jeg gikk fra å jobbe i morgenradio til å få en vanlig jobb, altså vanlig arbeidstid, og jeg tenkte at det er moro å stå opp midt på natta og jobbe i P3 Morgen og Holger Nilsens metode og sånn, men fy, det helst ikke så deilig det var å ha en vanlig arbeidstid. Ja, ja, ja. Men husker vi Mimra for et par dager siden snakket om det der med hvor digg det var å gå ut og drikke øl klokken 10 på formiddagen etter sending. Det var deilig, ass. Det var digg. Men det er jo også noe som blir sett på av folk rundt, som tristere og tristere jo eldre du blir, nemlig det å drikke da på formiddagen. Ja, men da skal du, for da tenker folk automatisk vedkommende er alkis, men det kan godt være bare at vedkommende har en annen arbeidstid enn det du har. Hva er det tidligst du har drukket øl på Gardermoen? Hvor tidlig har jeg vært der? 7 liksom? Ja, jeg tror jeg har vært halv 7 og drikket øl. Det smakte helt fantastisk. Men jeg bestilte en stor øl her. Jeg var på sånn guttetur. 06? You wish. 075. Klokka 8 om morgenen. Fy faen. Men vet du hva? Det var ikke noe stress. Det er mye mindre stress enn man skulle tro. Og man klarer å komme seg gjennom dagen, selv om det er en liten skallebank i 12 etterdrag, men da er du på flyplass i transit og sånne ting. Så det anbefaler jeg alle å gjøre. Vi leste et eller annet i avisen her. Jeg husker ikke helt hva, men det var noe med at man kunne drikke pils om morgenen. Husker vi forrige uke eller noe sånt? Sånn om pils om morgenen i forrige uke? Ja, det hadde jeg husket. Du drømmer ikke.
Kult å snakke om alkohol på den måten. Men hva stod det i saken som du ikke husker? Jeg husker, men det var at det burde man gjøre. Hvorfor skal man ikke ta en pils på morgenen? Ja, det var saken, var dette burde du gjøre. Jeg leste bare overskriften, ikke ingressen eller selve saken, men de bittesmå bokstavene. Så er det helvetesaken? Typisk, hva er det heter for noe? Brødtekst, som jeg heller aldri har forstått. Er det selve teksten? Ja, det er brødteksten. Det er vel noe om at jo mer du skriver, jo mer brød for å rå til de gamle Sovjetunionen. Jeg synes det burde vært overskrivet, altså sånne fete typer, og så ingress i litt sånn bold, og så vanlig tekst, brødteksten, og så en som er enda mindre og tynnere, enda lenger. Selv vil jeg, hvis jeg fikk lage min drømmeavis, så ville jeg hatt fete typer i overskriften. Akkurat som meg. Ja, men jeg ville slått sammen brødteksten og ingressen og laget en litt mindre artikkel med tjukkere skrift. Nei! Jo, for jeg trenger ikke all den informasjonen som er der. Men poenget er at det du egentlig trenger å lese i en sak på, altså en avisartikkel på nettet, er egentlig teksten som står under bildet. Ja, det er sant. Noen ganger så synes jeg det er vovet av avisen og tørre, men der er det ofte informasjon som ikke er i brødteksten. Men ellers er det jo vanlig i andre land å ta seg en liten, og i Norge sikkert blant noen, å ta seg en snaps til frokost. Jeg vil ikke ha snaps. Jeg vil ha glasspils, et lite snitt med pils. Hvor tidlig har du drukket snaps på Gardermoen? Snaps på Gardermoen kan nesten si snaps, gjort, men, snaps. Men jeg har drukket snaps på andre steder enn flyplassen veldig tidlig på morgenen. Ja, ok. Mm. Ja, men ikke på narspill som har gått rundt liksom. Nei, til frokost. Okay. Ok, vi skal, apropos nyhetssaker og hvordan våre drømmeartikler hadde sett ut, så skal vi ha Aktualitetsmagasinet i dag. Og der prøver jo vi da, i dette tidløse radioprogrammet, å liksom være litt dagsaktuelle, lage en slags RR-satire, kan vi kanskje kalle det, en egen sjanger innen satire, på nyheter fra mediebildet som, altså, i dag, eller tidligere uka. Men satiren vår, den handler jo om at man har ikke nødvendigvis noen morsom vinkel på selve saken, men vi sier morsomme ord, kanskje tøyt litt med hverandre. Så sier Bjørte noe feil, og så henger du deg opp i det, og så henger jeg meg opp i det. Så kanskje det blir en udødelig catchphrase som folk går rundt og bruker i mange ti år fremover. For eksempel det der, mer av det, sånn skal det være, det var morsomt, sånn, det var jo forrige sesong. Forrige høst, store killer, hvis det heter det. Jeg skal fortsette litt med det. Ja, så gøy. Hva annet var det vi hadde her tidligere? Tidligere hadde vi jo sånn, hva vil du gjøre med det? Skal jeg twittere videre? Skal jeg klappe, eller hva du ønsker? Ok, har du en sak du er opptatt av, så send den til rr@nrk.no og skriv gjerne litt mer enn bare å sende lenka. Jeg liker ikke lenka. Jeg trykker ikke på lenka, jeg er redd for å få... Og jeg bruker lenka, ja. Ja, ok. Jeg bruker lenka, så send lenka. Ja. Musikk blir også, av en eller annen merkelig grunn, så har alle radiokanaler i Norge det for seg at man skal spille musikk. Og i verden generelt også. I verden generelt. Ja. Men i USA, vet du, der har de AM-båndet, og der er det bare talk radio. Nettopp. Men det har vi ikke her. Men alt i nyheter er jo kjempebra. Der er det jo ingen musikk. P2 også. P2 også. Jeg synes det er lei av musikk, P2 eller alltid nyheter. Ja. Som jeg sa her tidligere, jeg synes faktisk det er for mye musikk også på alltid nyheter. Bakgrunnsmusikken liksom? Nei, altså, nå er det sånn, nå tar vi en liten pause, jeg må drikke litt kaffe, gå ut og tisse litt. Men er det mer enn et halvt minutt, eller? Ja. Nei, det er ikke mer enn et halvt minutt, men jeg synes det er for mye på en pratekanal. Jeg synes det er for mye på Dagsrevyen, for eksempel. Bang, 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 bang. Det var en gammel referanse. En ting som jeg bare sier, det er at jeg har et begrep som jeg kaller for verdensromflau, som handler om hvordan alien ville oppfattet forskjellige fenomener på jorden hvis de kikket ned. Og da har jeg musikk på radio som en av de tingene. Så, hvorfor spiller de musikken om og om igjen? Hvorfor spiller de Cardigans med My Favorite Game? Altså, annen hver uke, hele tiden. Hvorfor spiller alle kanaler i hele verden Come on Eileen når nesten ingen menneske liker sjang? Rart. Men kan du synge den siste Dagsrevykjenningen, den som vi har nå til dags? Det er røyksopplagde. Ja. Jeg kan godt prøve meg på den hvis det er noen som ønsker det. Ja. Etter at jeg fikk sånn basskasse i forbindelse med TV-en, jeg fikk meg subwoofer til Sonosen min, da er det, altså, det å bare vette opp litt på Dagsrevykjenningen, det er ganske kult, for det er bare så kjenner man vibrerer i ballene når man sitter i Dagsrevykjenningen. Og så er det Atle og Nina og de. Ok, Slutface, telepathic. Radioresepsjonen NRK P13.
Slutface med Telepathetic her i radioresepsjonen på P13. Stavanger rockerbandet der. Det er nesten litt for grovt bandnavn for meg, rett og slett. Jeg synes Slutface er for grovt. Synes du ikke Cuntface eller Cuntass? Bare slapp av litt. Folk sitter kanskje, jeg er ikke forberedt på at folk skal si Cuntass. Jeg tenker at det er greit. Det er litt rolig. Cuntass var jo egentlig litt morsomt når jeg tenker meg om. Ja, for det er liksom, ja, det blir nesten så søtt igjen, siden det er så innmari. Og så er det kvinnelig vokalist, som jeg føler at det er veldig formidlende i sånne sammenhenger. Ja, men jeg skjønner, jeg har begynt å bruke Slutface, jeg vil si Slutface, jeg tenker ikke over betydningen lenger. Ja, ekkelt, altså, det er bare hore eller løsaktig kvinne, det er jo ikke så ekkelt heller. Nei, men da Cumshots drev holdt på, ikke sant, med Kristoffer Schau og sånn, så var det plutselig... Noe av det vakreste en mann kan skjenke en kvinne. Men i hvert fall så, så var det liksom plutselig så sa folk det bare, jeg har hørt det nye bandet til han Kristoffer, Cumshots, bare, du sier Cumshots. Ja, for det blir normalisert. Jeg husker også at jeg føler at det er sånn at du kunne, hvis Cumshots da hadde gjort veldig stor internasjonal suksess, så kunne kongen nevnt i nyttårstalen sin som den naturligste ting. Gratulerer til det norske orkestret Cumshots, som har gjort det stort på det brittiske øyne. Men veldig morsomt prikk. Klikt, men jeg mener det var liksom det er, jeg mener jo også at de har brukt navnet Dagsrevyankerne og snakket om Kristoffer Schau og hans band Cumshots. Husker dere, i en periode her i NRK så skulle Steinar og jeg også for så vidt, vi hadde Tore heter jeg, som snakker her nå, et ønske om å lage erotiske hørespill her på radioen, og da husker jeg at det ble en del prat om det i media og at det skulle sendes ganske tidlig på formiddagen, og da husker jeg at, at en av sjefene her i NRK, Kalle Fyrst het han. Hei Kalle! Han normaliserer bruken av ordet morrarunk i forskjellige møter her i NRK. Det ville ikke, det ville ikke jeg. Nei, han prøvde også å appellere til det ungdommelige miljøet da, som ble kalt for P3, og da sa han sånn, ja, men alle tar vel seg en morrarunk av og til. Jeg vet ikke om han tar seg morrarunk. Sannsynligvis. Det er noe jeg gjør veldig, veldig sjelden. Jeg runker nesten aldri før klokka ett. Hva ser du det? Ja, nettopp. Nei, i hvert fall ikke når det er sending. I hvert fall ikke noe av sending. Ok, hva har skjedd i løpet av de siste 24 timer? Vi kan begynne med deg i dag, Bjørte. Du har på deg, er det en burgundergenser? Ja, men så ser jeg at du har en lysburgunder. Jeg har det. Så da jeg så din genser, så måtte jeg se på meg selv etterpå. Ja. Og så ser jeg ut, nei, shit, faktisk ser min litt mørkere enn din. Ja, den er burgunder den også. Ja. Er det høyere status jo mer burgunder genseren din er? Altså mørkere, mener du? Mørkere. Nei, jeg synes at Steinar sin er litt høyere status enn min. Bjørte sin farge er styggere enn din. Det er riktig. Ja, det, jeg synes dessuten, hvis jeg skal kommentere, jeg synes du har fin skjorte, jeg synes det er litt mange farger i det mønstret. Hvem snakker du med? Tore. Ja, det må jo være Tore, for det har jo du snakket om det, at du har gått burgunder vinst, som Tore sa. Ja, nei, men dette er høstskjorta mi, og det ble så, var så hustrig i dag til at jeg tenkte at det var på tide å markere det. Ja, men hei. Hei, det skulle du si var det at i og med at min kone er sengliggende, så må jeg gjøre en del ære for henne. Jeg får lyst til å si som Ben Affleck i Extras, som jeg akkurat har sett, stop talking about your fucking dead wife. Ja, ikke så sterkt, men det er en del av livet ditt. Kult å bruke der. Ja, det var veldig kult å bruke. Hun er ikke død, altså. Nei, det er hun ikke. Jeg er forløpig. Så hun sendte meg ut i går, fordi hun har fått beskjed av sin fysioterapeut om at det vil være bra for henne å ha sånne strikker som man har på beina. Ja, det har ikke jeg. Det har ikke vi. Så jeg ble sendt av gårde, så jeg gikk på det litt sånn nazistiske sportshuset XXL, der de har litt sånn nazistiske sånn avstraffelsesmetoder hvis de ikke selger bra. Ja, det er nazistiske, det. Sånn, ja, litt så, ja. Så du noen som hadde blåmerker? Da burde du følt meg litt i nyhetsbildet for å liksom skjønne den. Ja, men de er jo sånn som hvis de ser noen ha noe på salg, for eksempel noen joggesko, så springer de og kjøper inn alle skoene i fiendebutikken sin, og så selger de enda billigere. Men du så ingen ansatte som var festet i sengen, og så hadde de andre ansatte et såpestykke inn i sokken sin, og så slo de hardt på den ansatte. Da var det handlet, jo. Jo, faktisk. Men jeg måtte jo spørre. Men så slår det meg da jeg fant disse tre strikkene. Jeg fant en sånn trepakning. Hvorfor skal du ha tre? Jo, fordi at det er liksom, du begynner med den letteste strikken, og så blir strikken strammere og strammere. Altså ikke strikkene er akkurat like lange og store, men de er liksom lettere. Elastisiteten er forskjellig da. Jeg har sånne strikker, jeg kunne ringe til meg. Du har sagt allerede at du har sånne strikker. Slutt å snakke om de strikkene dine, Stein. Hvis du vil snakke om strikker, så har du muligheten til det. Ja, det. Men jeg har lyst til å lage spretter til de strikkene. Gjør det, Stine. Gjør det. Du trenger i hvert fall ikke til trening. Nei. Ikke til trening, det er for... Ja. Hva er det for?
Nei, det er jeg ikke. Eller har du så store syltetøyglass at det er sånn du må bruke de til? Nei, det var til tre. Så svær mann må jo ha svære syltetøyglass. Gode bilder i mine hodet i hvert fall. Gode bilder i dine hodet. Men så slo det meg da jeg stod i kassakøen da. Kassakøen da. Nei, takk. Ja, slo det meg at jeg har aldri sett så mange dårlig trente og usportslige folk i hele mitt liv. På ekstra ekstra large? På ekstra ekstra large, ja. Det var, og jeg, det, påfallende, vil du si. Påfallende, ja. Det, alle kjøpte sånn, kjøpte liksom et par forskjellige størrelser på baller, liksom, og noen kjøpte noen sånn treningsklær og sånn. Vi tenker alle de har... Men er ikke det bra da, at de kjøper treningsklær? Det betyr at du har et eller annet ønske i livet om å kanskje gå ned litt i vekt. Ja, men du blir ikke godt trent av å gå på XXL og handle. Nei, men et sted må du begynne. Kan du ikke drive og jogge i jeans? Nei, kan ikke jogge i jeans. Faktisk er det en del nye landsmenn. Landsmenn som jeg har sett jogge. Jeg tror ikke det er nye landsmenn. Tjukke nye landsmenn som jeg har sett jogge i jeans, ja. Ja. Men da synes jeg, da begynner du i hvert fall i riktig ende. Ja. Så hvis det, du liksom det gir mer smak og jogge litt, så kan du tenke, ok, kanskje jeg skal få meg en litt annen bukse. Ok, så, men jeg synes likevel det er veldig litt ambisiøst av våre nye landsmenn som tenker sånn der, jeg er interessert til å prøve å jogge, men jeg skal ha lyst til å prøve det først, 10 ganger med jeans før jeg kjøper joggebukse. Jeg synes ikke det er så dumt. Jeg synes du kan, det er et bedre målsetting da å kjøpe seg en dyr joggebukse, sånn at du presser deg selv til å bruke den på tredjemølgen. Litt spørsmål til deg, Bjørte. Du sto i denne køen her med disse korpulente, utrente folka. Mm. Følte du deg som en del av gjengen, eller følte du at du var en sånn veldig trent fyr som sto bak seg i køen? Det som var kult, men jeg visste jo selv at jeg var omtrent like dårlig trent som de var, men der og da så følte jeg meg kjempebra. Du gjorde det? Ja, absolutt. Jeg så ut som en av de kanskje mest trent i den køen. Men det som var interessant, da kom jeg hjem med de strikkene, da hadde fysioterapeuten ringt henne igjen og sagt at han hadde studert litt nøyere hennes epikrise. Er det under utdanningen denne fysioterapeuten? Nei, han er nok fullt utdannet, men han hadde ikke studert. Ja, han hadde studert min kones epikrise. Er det noen krise forbundet med epikrise? Ja, det tror jeg det er. Det er krise. Ja, det tror jeg. Det er derfor det heter krise. Nei, det er jo forkortelse for episk krise. Episk krise? Helt sinnssyk krise? Ja, så det koker det bra her. Ja, og da hadde han ringt opp igjen og sagt at da jeg kom hjem med disse strikkene, da hadde han ringt min kone og sagt at dropp de strikkene, du skal for all del ikke bruke de strikkene. Nei, Hva skjer med fysio nå? En dag så sier han kjøp strikker, en annen dag ikke kjøp strikker. Det var fysioen som ba deg kjøpe strikker i utgangspunktet, eller var det bare via min kone? Men, tror du det er en gate i Italia som heter via min kone? Nå har du da disse tre strikkene, og de skal du ikke bruke. På sikt kan hun jo bruke disse. På sikt kan du bruke de også. Hjemme hos meg så ligger de bare i en sånn eske som jeg har inn i et skap som er bare liksom mitt skap, og de bare ligger der. Jeg vet ikke hva jeg skal bruke til. Jeg kan bare lage spretter da, på hytta. Ja. Eller i syltetøyglass. Nei, det er ikke et bilde. Jeg synes det er et supert bilde, at du er en stor fyr. Stor norgesglass. Nei, for den strikken er ikke på samme måte som en norgesglass strikk. Jo, hvis det er stort nok norgesglass. Nei, for strikken til norgesglass er flat. Okay. Ja, den strikken til knær og albur og sånt, den er ikke flatt, den er liksom rund. Ja, den er kanskje rund, ja. Så det er ikke et bilde. Jeg kan godt overta stafettpinnen her hvis Bjørte føler seg ferdig med sin anekdote fra siste 24 timer. Vær så god, Tore. Av og til blir man jo påmint hvor skjørt livet er, og jeg fikk en sånn forferdelig påminnelse i går. For, i går! I den siste tiden, og da regner jeg fra cirka april og frem til i dag, eller i går da, så har jeg hatt en glidende overgang fra jeans til chinos. Og det betyr at jeg er i ferd med å bare veksle inn hele bukseparken min i, altså jeansparken da? Jeansparken min i lettere, bomullsaktige bukser med litt løsere snitt. Og det har ført til at jeg har blitt veldig glad i chinos. Jeg synes chinos er gode jeans å gå i, det er anvendelig. Og jeg føler ikke at jeg ser veldig gammel ut i det, men jeg føler ikke at jeg ser veldig ung ut i det heller. Så lenge jeg da akkompagnerer det med litt ungdomlige klær her og der, kanskje en cap her, en ungdomssko her. Men det som har skjedd er at hele denne parken som jeg har byttet ut har vist seg å ha en veldig svakhet. Og det er en liten søm bak på rumpen som... Altså snakker du om kinosparken da? Om kinosparken, som alle rakner på samme sted. Nei, skyt meg. Og da merker jeg at jeg føler meg som et tre som har fått en kobberspiker slått inn i seg, at jeg sakte men sikkert dør, og jeg står der helt naken. Det er, et veldig lite problem, det er en veldig liten rift, men likevel, jeg er jo i prinsippet bukseløs. Ja, men det skjer jo ikke med jeans. Rakner jeansene dine? Ikke etter et par uker, Bjørte! Nei, ikke et par uker, nei. Nei, for at det rakner alltid på samme sted når mine jeans er brukt
lenge nok. Hva mener du, rakner det? Ja, men det går i oppløsning. I guttekønten der. I guttekønten, ja. Liksom... Vi sliter ikke jeans på guttekønten lenger. Jeg tror at du har opparbeidet deg en stor nok park, sånn at du får rotasjon på parken, og blir ikke så mye tar rundt. Jeg har en 5-6 jeans. Ja, det er mye. Jeg har bare 3 chinos, så jeg føler meg veldig naken nå. Det tror jeg er at det er din chinospark som er for liten, rett og slett. Men det er så gøy at du har kommet, fordi faktisk i går så tenkte jeg på det samme. I går! For da prøvde jeg en sånn chinosbukse, og da tenkte jeg, shit, hvorfor går ikke jeg i dette her? Det er så behagelig! Det er fantastisk! Altså, for meg som ikke har vært chinosbruker på 25 år, jeg hadde ned chinos da jeg var yngre, hvor begynner man? Du må bare gå i butikken og bare nei, altså, jeg går på det som jeg kaller for Kotler, men som egentlig heter Tattler. Ja, det er litt fint, men det var salg der nå i sommer, så det var ikke så gærent, altså. Det var ikke så gærent i det hele tatt. Men, og da må bare, du må bare gi meg de buksene! De buksene vil jeg aldri gå til, men prøv de buksene! Er det noe elastisitet i det? Ja, det er elastisitet i det. Akkurat på samme måte som noen jeans har elastisitet i seg. Ok, men jeg skal kanskje... Gå på! Stå på! Det er litt dumt av deg å si det til meg, fordi plutselig så begynner jeg med chinos også, og da føler du kanskje at, ja, riktig, ja, storebror har også... Ja, men noen må begynne et eller annet sett. Du har begynt med andre ting, Steinar. Jeg kommer ikke på i farten, men sånn er det jo. Du er bjelleseier på masse andre. Vi trenger ikke å komme på noe konkret eksempel hele tiden. Men jeg vil jo alltid vite at jeg startet med chinos. Nå har jeg det også i Riksarkivet. Og da tenker jeg også at det er sånn, ja, det er sånn i forhold til sånn. Jeg tør jo aldri gå i sånn piqué-skjorter, for det har du retten på. Jeg gitt meg litt på det nå. Ja, på grunn av Breivik og sånne ting. Var det ikke det litt som gjorde det for deg? Nei, egentlig ikke. Ja, men du gjorde det ikke bedre. Gjorde det bedre? Det gjorde ikke bedre. Det spiller ingen rolle for meg. Han må ha klær, han også. Ja. Det er et godt poeng. Alle må ha klær. Skal han sitte da i bare overkropp da, bak i denne Land Cruiseren der? Som om det ikke var useriøst nok fra før av det han hadde gjort. Mm. Ja. Yes. Ikke se på meg, jeg har fortalt min historie. Vi har ikke noen tid igjen. Jeg kan fortelle at jeg gikk meg en ganske god tur i skogen i går ettermiddag. Hørte skogens ro? Jeg hørte skogens ro, men det er ikke noen fugler nå. Nei, fuglene har blitt borte. Det er ikke noen fuglekvitter. Jeg så en spurv på veien foran meg. Det var det eneste jeg så, men kvitter jeg ikke. Det er nok ikke lenge siden vi skal se en apokalypse på vei. Det er Emminga. Jeg tror ikke det er klimakatastrofen som blir apokalypsen, tror du det? Jeg tror ikke det, altså. Nei, jeg tror heller ikke det. Så spiste jeg kjøttboller. Det er det som blir klimakrisen, ja. Det er det som blir klimakrisen. Det var veldig små, svenske. Det er det beste. Kjøp på IKEA? Nei, kona lager det. Var ikke snakk om å dele de... Nei, hjemmelager... Det er ikke svenske, det er jo norsk produsert i dag. Det er jo det da. Men det er et konsept at svenskene lager bittesmå kjøttboller, og så lager vi nordmenn lager kjøttkaker, ikke sant? Du kan ikke lage butter chicken og si sånn, dette nå har jeg laget litt norsk mat. Det går ikke an å si. Du lager butter chicken hjemme, så er det indisk mat du har laget hjemme. Ja, det er sant. Da er vi enige. Er det hender at du deler kjøttbollen i to? Jeg kan ikke snakke om. Ja, de første glufser jeg i meg sånn hele, og så deler jeg de to etter hvert. Mange kjøttboller klarer du å få i munnen, tror du? Hvor slags størrelse er det snart? Nei, jeg driver jo ikke sånn. Nei. Du burde spørre hvor mange kjøttboller klarer du å få i magen. Hvor mange kjøttboller klarer du å få i magen? Jeg vet ikke, jeg teller jo ikke heller. Sikkert 10-15-20 stykker? 10, ja, 12 kanskje. Mm-hmm. Jeg er små da. Ja. Røyks opp, Robin Monument. Radioresepsjon NRK P13. Skal jeg kan ikke prøve igjen? I'm sorry, Miss Jackson. I am for real. Det var flaut. Jeg er flaut med det her. Hva er det for noe? Hører du ikke at han synger det i bakgrunnen? Han er en av de to artistene i denne sangen. Det er André 3000, som er han hovedmannen, og så er det han litt lubbende vennen hans, som jeg ikke husker hva heter. Big Boy og André 3000. Mm. André 3000 høres som en datamaskin, blanding av menneske og datamaskin. Ja, det synes jeg også. Jeg er helt enig i den observasjonen her, Tore. Takk skal du ha. Hva synes du André 3000 høres ut som, Bjørte? Aner ikke. Datamaskin, si datamaskin. Datamaskin. Det var i hvert fall Outkast med Miss Jackson her i RR på P13, og jeg ser at det kommer inn ganske mange gode saker i dag. Det er mange snurrige nyhetssaker i mediebildet for tiden, så fortsett å sende inn til oss rr@nrk.no. Ja, hvordan går det?
Det går kjempebra. Jeg sitter og forbereder meg litt til Holmgangs. Ja. Holmgangs. Skal jeg fortelle deg noe? Nei. Jo, mener jeg. Ja. Jeg angrer litt på at vi kalte det Holmgangs. Ja. Ingen angrer mer enn meg. Nei, okay, hvorfor det? Så vi sitter og angrer på hver vår tue. Eller det kan godt hende du angrer mer enn meg, det vet ikke jeg. Jeg angrer ganske mye. Det sier ingenting om noen ting. Nei. Og det er jo ikke sånn nødvendigvis at det må si noe om hva man driver med. Akkurat som Vy, jeg synes det er et ok navn, ja, men det er jo ikke sånn at jeg ikke skjønner at det er et togselskap for det. Men nei, jeg synes fordi det er liksom, det er blanding av altså gamle Viking Holmgang og så er det gamle TV2-program Holmgang med Oddvar Stenstrøm. Og så er det liksom, og så har vi slengt på en S der for det var litt gøy alle. Men jeg angrer på hele men jeg lever kjempefint med å bytte navn nå, jeg. Ja. Ja, så hvis du har forslag til noen nytt navn som slår Holmgangs, eller du, Tore, nå snakket jeg til Tore, og først Steinar, hvis det var noe som jeg vil, så synes jeg bare vi skal smelle til, jeg. Ja, for jeg ville vært noe mer i den karakterduellen eller sånt, men disse Holmgang er jo for så vidt bra nok i den nordrønne forstand at man skal møtes på et tue og slåss. Ja. Det er greit. Ja. Debatten, kanskje? Ja, det blir veldig likt som er det noe annet det blir likt som? Nei, kanskje heter ikke debatten på NRK 1 da? Jo, det tror jeg gjør. Med Oddvar Solvang, holdt jeg på å si. Fredrik. Ja, Fredrik, ja. Hei, Fredrik. Hei, Fredrik. Ja, nei, vet ikke, vi skal bare... Jeg tror vi har Holmgangsintervju i dag i hvert fall, ja. Der skal jeg lede og intervjue to kjempegøye karakterer, og vi har endret litt på det, sånn at jeg kommer med navn og fra hvilken organisasjon. Jeg kommer også opp med tema for debatten. Som debattantene skal liksom... Kommer fra, ja. Sånn at jeg har navn og organisasjon. Men har du organisasjonsnummer også? Nei, det har jeg ikke. Men dere skal skape karakteren helt fra bunnen av selv. Ja, det er kanskje like greit. Jeg tror det. Men sånn er det dame fra Trøndelag med... For noen ganger er man ikke er så vanskelig. Og så er man ikke alltid i trøndermodus eller humør heller. Nei. Ok, Bjørte, men hva... Men der er vi liksom to mot en, for jeg synes jo det var gøy og utfordrende at noen skapte en karakter for meg, enn at jeg skulle komme på... Men det fantes ikke morsomt? Nei, det ble liksom litt sånn masete, men ok, kan du si litt hva heter... Du kan fortelle det nå. Jeg kan godt fortelle hva navnet er, men jeg kommer ikke til å fortelle hva debatten er. Eller skal jeg gjøre det? Hvorfor ikke? Jeg lar meg overtale. Dette er altså første gang, Tore, jeg hører om både navn og hva debatten skal handle om. Ja, den skal handle om elektriske sparkesykler. Bør de fjernes eller ikke fra norske byer? Karius Underberger, det er deg, Steinar. Det var veldig morsomt navn. Foreningen hater sparkesykler. Og så har vi Stefan Schnitzelburger, som er deg, Tore, fra foreningen Yippie Ja til sparkesykkel. Hva heter Tore igjen? Han heter Stefan, du heter Karius. Stefan Fritzelburger? Schnitzelburger. Og så er det Karius Underberger. Men det er veldig viktig her å ikke la karakteren nødvendigvis farges av navnet. Hvis du vil det, så go ahead. Ja, det lukter jo nazi med en gang av meg. Ja, det lukter nazi og tysker. Og det lukter bakterier, eller karies da, av kariesnavnet. Ja, for eksempel. Tannproblemer. Ja. Riktig. Og underbærer jo også sprit, liten spritflaske. Som jeg alltid har trodd liksom var sånn frisk og ren, men det er ganske tung og slitsom å drikke. Ja, jeg vil aldri drikke det etter et tungt måltid. Nei, hva vil du drukke det etter et tungt måltid? Vann. Vann, ja. Men jeg tror, du er virkelig en levemann, du. Jeg velger livet, ja. Ja, det gjør du. Så dette kommer vi tilbake til, men som dere vet, dette er også et musikkprogram. Vi skal spille masse musikk. Merkelig nok. Si sånne ting du, Steinar. Skal jeg si sånne ting? Ok, vi gleder oss til debatten mellom Karius Underberger og Stefan Schnitzelburger. Ja. Og debatten om elektriske sparkesykler skal være lov eller ikke i storbyen. Er det sånn å forstå? Ja, det er helt perfekt. Du har forstått alt sammen. Ok, da er det ikke lenge til Holmgangs. Vi skal endre det navnet. Dette er Label og Help Me, Athena. Dette er Radioresepsjonen. NRK P13. Det var norske Label med altså kjente musikere fra mange forskjellige norske band som har gått sammen for å lage denne nydelige rockmusikken, softrock, er det ikke det dette? Dette må være softrock fra vestkysten. Dette må være softrock fra vestkysten av USA, bortsett fra at det er laget i Oslo. Ja, jeg synes det var, men er det da norsk musikk, eller er det da vestkysten musikk? Akkurat som det var indie, hvis du skal holde på det resonemanget, Steiner, og være tro mot det prinsippet, så er dette vestkysten musikk. Ja, Athena, er det en sånn gudinne fra et eller annet... Jeg sier ja. Jeg sier også ja. Help me, Athena. Jeg sier ja.
Har vi vignett på Holmgangs? Ikke på, nei, fordi jeg ville ikke lage det, for jeg synes navnet var så dårlig at jeg ventet på at noen skulle endre det. Mm. Ja, ok. Altid en unnskyldning. Altid en unnskyldning. Hjertelig velkommen til Holmgangs. Mitt navn er ikke så vesentlig i denne sammenheng. Jeg skal bare si at temaet i dag, det er elektriske sparkesykler. Vi kan godt og ha bare vanlige sparkesykler som tema i tillegg. Bør de fjernes fra norske byer? Vi har med oss Karius Sunderberger fra foreningen Hater Sparkesykler. Karius, hva er det som er, hva er problemet med sparkesykler? Det er jo et kjempeproblem, selvfølgelig. At det ligger slengt rundt masse metallskrap rundt omkring i gatene. Jeg tenker på blinde. Jeg tenker på handicappede, som ikke kommer fram fordi det står masse sparkesykler rundt omkring. Det er jo også forurensning for øyet, ikke sant? Ikke for blinde. Det er et godt poeng, men det er forurensning for føttene og beina deres, som ramler i og slår seg for derba. Veldig bra, Karius. Vi kommer tilbake til deg veldig snart. Vi skal snakke med Stefan Snitselburger. Du er fra foreningen Jippie Ja til sparkesykler. Hva er det som er så positivt med sparkesykler? Det er moro. Det er praktisk. Det er billig. Og så er det miljøvennlig. Det er ikke billig. Det finnes jo ikke billig. Det er jo absolutt ikke billig. Det koster jo flere, koster 10-12 kroner bare for å kjøre et par hundre meter. Så det billige er ikke, det er et dårlig argument. Og det er mange aktører på markedet. Det gjør at det blir for mange sparkesykler, og markedet blir mettet. Ja, du vil ha noe. Hva feiler deg egentlig, Stefan? Ja. Har Miss Jackson syndrom. Miss Jackson syndrom, selvfølgelig. Og det passer veldig bra å bruke sparkesykkel da, for da slipper jeg å skrike på bussen. Nå snakker du om fordeler. Det er veldig egoistisk da, av Snitselburger her. Og på en måte snakker, det er fordelaktig for meg, men du må tenke på andre mennesker i byen her, som også ikke bruker sparkesykkel, som trenger å bruke fortau, så trenger å bruke gangveier, så trenger du å bruke gågater. Og der skal du tillate masse kjøretøy. Jeg synes det blir rart. Jeg synes det blir feil. Ser du ingen ulemper med sparkesyklene, Miss Jackson? Jeg tror han har Miss Jackson syndrom. Miss Jackson. Han heter Snitselburger. Ja. Unnskyld, Snitselburger. Ja. Jeg ser mange ulemper. Som for eksempel? Det er vondt å falle. Det er vondt å falle, ja. Men du sier at det blinde og døve, de får ikke lov. Nå snakker du til Karius, til meg. Karius, du hater jo sparkesykler. Jeg hater ikke teknologien. Det er bare å undersøke det. Jeg hater ikke teknologien. Jeg elsker teknologien, men jeg synes det må være retningslinjer for hvor sparkesyklene skal kjøre. Om det skal være eventuelt en sykkelvei, også en sparkesykkelvei. Altså, det må tilrettelegges i bybildet. Du vil ha egen sparkesykkelvei? Det kan være en mulig løsning, ja. Og med disse også takker vi for debatten. Tusen takk for at jeg fikk komme! Karius Sunderberger og Stefan Snitselburger. Ja, hvor gøy er det? Ja. Hvor gøy er det, Bjørte? Nei, det er... Når du ikke er karakter selv, så kjenner jeg da kjennes det litt tungt ut. Ja, for det er veldig min erfaring også. Ja, og de fleste som hører dette er jo ikke karakter selv. Nei, noen er det nok, men at de ikke klarer det selv. Ja, det er klart, fordi de gode poengene er jo ikke der. Det er mer liksom morsomme stemmer og morsomme lyter. Ja. Poengene er ikke der, det er rett opp det da. De gode poengene uteblir. Ja, så det, spørsmålet er, hvis vi har en liten sånn hva heter det? Seminar. Ja. Så ville jeg sagt at det, kanskje man skal få vite det enda tidligere på dagen før sending, hva som er debatten. At vi kanskje går inn i stjerneposa for eksempel og sier halve gutta, hei sang, jeg går over. Vi skal ha karakterer. Nei, det var ikke sånn, jeg tenkte bare at når jeg skal ha karakterer i min Holmgangs, så vil jeg si til deg, du skal være Karius klokka 9 i dag tidlig, og så får du tid til å skrive et par morsomme poeng. Kanskje problemet også er debattformen. Nei, det der må vi se litt på, tror jeg. Ja, det må vi se litt på. Vi kan ikke bare hvile på laurbærene at vi har vært et populært program. Det kan godt være at vi må kaste dette her. Vi ser til neste uke, til samme tid. Men vi prøver oss fram. Har vi gjort det 13? Ja, vi føler oss fram hele tiden, akkurat som blinde gjør. Nick Cave and the Bad Seeds. Her kommer en veldig søt sang, da. Into My Arms. Du får den her i radioresepsjonen. Og snart er det Aktualitetsmagasinet her på NRK P13. Radioresepsjon. NRK P13.
Into My Arms, Nick Cave and the Bad Seeds her, og vi, vet du hva, vi sparker bare i gang Aktualitetsmagasinet. Åja, så disse gratis programene må jeg ha. Se fram Eskens liv i bilder. Resultatet på tredje kvartal i musikken gikk ned 1000 kilo. Aktualitetsmagasinet. Det det vi driver med nå, og det for å være litt dagsaktuelle da, vet du. Og Bjørte, har du funnet en sak, eller har du problemer med mailen din? Nei, nå fikk jeg det til nå, så det kom en sak fra Tobias her. Jeg hadde jo håpet det var en norsk sak, men den fra TV 2, men den fra... Det jo Norge. Det jo Norge, men saken refereres til fra BBC, Australia. Oi. Riktig, det på andre siden av kloden. Ja, det er på andre siden av kloden. Men det er ganske vestlig samfunn, ikke ulikt vårt eget. Ja, ja, så jeg har hørt, for jeg har litt sånn lyst til å dra dit en dag, kanskje til New Zealand eller noe sånt. Men klimaskam? Ja, men det... Flyskam? Det har ikke jeg kjenner ikke på i det hele tatt. Du kan jo seile dit også, akkurat som Greta Thunberg. Det vil jo ta bittelitt lengre tid, men da bruker du nesten ikke noe CO2. Nei. Men eller spyr ut. Men i hvert fall. Hva handler saken om? En australsk kvinne sier at hun vil gjøre alt for å få naboen til å slutte å grille kjøtt og fisk, i tillegg til å røyke. Og hun da hun saks, eller er det røyk fra grillen? Ikke røyke og leke og bråke i hagene. Hun saksøker, hun veganer, så hun saksøker naboene for at, fordi de griller kjøtt i hagen, og den luften dritten går over på det hennes... Tenk på røykene. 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 Luft som, grå luft blir ofte omtalt som røyk. Ja, men det... Og det hvertfall har jeg her. Ja, oftere og oftere. Men ja, ja, riktig, ja. Jeg tenker at dette kommer jo sikkert snart til å skje her i vårt lille land. Ja, ja, men fordi, altså, jeg skjønner, eller er det, altså, røyken fra grillpølser er jo ikke, altså, hvis en veganer sniffer inn røyken fra grillpølser, altså, så det er jo ikke, altså, du får jo ikke i deg kjøtt. Nei, du gjør så, ikke sånn det. Så sånn sett så er det, handler det bare om at det er et problem, at, altså, det at hun er veganer er egentlig ikke så viktig her. Jo, det er litt viktig fordi at hvis hun er veganer, så betyr det at hun blir enda mer lei seg hvis man slakter en gris, og når hun i tillegg kjenner da lukten av en gris som brenner, som er det lukten av grillet pølse er for henne, så vil det på en måte være som for deg, Steinar, å bo ved siden av Auschwitz i 1943. Da vil det lukte grillet menneske, som jo du synes er din nærmeste. Det er jo din art, ikke sant? Og du vil føle på en måte trist. Ja, jeg skjønner, ja, det er, hvis det lukter grillet menneske, det vil ikke jeg lukte. Det, det kan du saksøke for grillet menneske, ikke sant? Men hvis naboen hadde grillet folk og babyer på Weberen sin, det, vet du hva, det hadde jeg reagert på. Jeg hadde anmeldt det, og jeg hadde sannsynligvis fått medhold der. Ja, det, ja, men her er jeg ikke så sikker på om hun får medhold. Nei, jeg håper ikke det. Nei, det håper ikke jeg heller. Men er det ikke et paradoks at man ikke skal spise babyer og andre voksne som da har dødd av sykdom eller alderdom nettopp på grunn av klima, at de har allerede brukt så mye CO2 har blitt sluppet ut som følge av denne mennesket har blitt arlet opp, at det er like greit å spise det. Ja, hvis det er noen som vil spise meg etterpå, så er det sånn, men da er det vel fordel at jeg har blitt skutt først, eller at, i stedet for at jeg dør av alderdom, at jeg ja, hvordan du slaktes, det er ikke så viktig for meg så lenge det er gjort av profesjonelle. Ja, sånn sett, ja, ok. Det, men det er interessant, for det er en annen sak her som jeg ikke akkurat finner just nå, men som handler om en sånn klimamesse i Sverige, der det var en som tok det ordet for at kanskje man skulle faktisk spise menneskekjøtt. Ja, det var her på Gastrosummit om fremtidens mat på Stockholmsmesse. Ja, Gastrosummit var i Stockholm, ja. Ja, og der... Heller beteendevetere Magnus Söderlund seminarer som får de fleste at, jeg vet ikke hva det er på norsk. Nei. At høya på ögonbrynen, de handler nemlig om möjligheten för att äta människekött för att rädda med klimatet. Det är en kjempemorsom karakter. Jag bara tänker, hvis det då är sånt, för man, jag vet inte om detta är en myte, men jag väljer att tro på den, men att det är sånt, hvis du kör över en elg i när du ut och kör med bilen. Ja, kör på då. Kör över en elg så mycket. Då är det höjhjul, då är det höjhjul. Du kör på en elg. Ja. Så har jag hört ett annat sted att idag går det köttet till närmaste gamlehjem och sykehjem, så att det är pensionisterna som spiser där. Är inte det bra då? Varför inte barnhjem? Jeg synes, det er ikke så mange barnehjem, tror jeg. Det er nettopp det. Det er, nettopp det. Det er flere gamlehjem enn barnehjem. Enn barnehjem, ja. Og da tenker jeg sånn, da hvis jeg kjører med min hand på en elg, elgen omkommer, jeg omkommer også i ulykken, da kunne de faktisk sendt både elgen og meg til nærmeste gamlehjem. Ja. Da har du to flur i en smekk. Jeg tenker, fordi det, man må åpne opp for å spise, man må, ikke sant, de snakker jo om å spise larver og alt mulig insekter og sånn i fremtiden, fordi vi må bruke alt vi har her på planeten. Ja.
Men det å spise mennesker, da må det, det kan ikke være en sånn indrefilet av Bjarte Tjøstheim. Det må være sånn mart opp til mel og kjøttdeig. Altså, kanskje mer enn kjøttdeig. Det er bare isbedd annet kjøttdeig. Ja, jeg vil ikke spise rent menneskekjøtt. Nei, ikke en periode. En glidende overgang på kanskje en 10-årsperiode hvor man har på en måte storfe i starten, og så glir det over og blir mer og mer menneske etter hvert. Ja. Altså 400 gram kjøttdeig inneholder 10% menneske, og så 20%, og så har man gått over til å spise folk som dauer. Ja, og til slutt så... Spennende, så morsomt. På et punkt så vil man jo på en måte da begynne å kopiere menneskekjøtt ved å lage kunstige produkter som skal gi smak av menneskekjøtt, og det er jo toppen av... Det, for det er jo helt lattelig som vi gjør nå. Graver ned fullt brukbart protein, liksom. Eller brenner det opp i ovner. Det er jo klimaskadelig det også. Det er det. Men det er jo noe med at man jeg vet ikke om det er bare på grunn av etikk og sånt, men at kyr spiser jo ikke kukjøtt. Det burde de. Det er jævlig godt. Det, ja, sånn, ja, det er jo unødvendig, da. Ja, det de gjør altså, først så fjerter og spiser feite, og så skal de spise... Det er billig. Det er kule å spise seg selv i stedet for å gresse, liksom. Nei, det som jeg lurte på var om at hvis vi begynner, hvis den kjøttdeien på sikt da er 100% menneskekjøttdeig, om at det, om det fører med seg noe risiko, risiki i forhold til liksom... Risiko? I forhold til sykdommer og sånne ting da. Ja, ja. At vi har ikke godt av å spise... Nei, men det må stekes, altså du spiser ikke kjøstheim-tartar, altså det må stekes godt. Etter hvert kanskje, hvis det er ordentlig godt pent behandlet helt fra slakten da, så kunne jeg hørt det, men hvis du blitt påkjørt på vei til Uvdal, da spiser jeg ikke tartar av det. Det men, må tenker, males opp. Nei. Men tenk, vi spiser ikke hund blant annet, fordi de er så skittende og de spiser så mye rart og lukter. Det er ikke derfor vi ikke spiser hund, det er jo fordi det ikke er altså, allmenn sosialt akseptert, fordi det er et koselig kjæledyr. Ja, det er ikke forbud mot å spise hund. Jeg synes ikke det er så koselig kjæledyr. Nei, jeg spiser gledelig hund. Gi meg hund, og jeg spiser den. Ja, jo. Jeg kunne nok spist en hund, men jeg vil gjerne få vite det etterpå at jeg har spist hunden. Ja, men det jeg tenkte på, jeg bare tenkte så mye dritt vi mennesker spiser opp gjennom livet med, altså på mackeren og godteri, altså alt mulig dritt, så cola, light, fans, alt vi tar inn. Ja. Og så det setter seg litt sånn i kjøttet, tenker jeg. Kanskje det blir marinert, da. Ja, men entrekott, at det blir marinert, at det blir sånn god sånn fettran i det, ja. Jeg er ikke fremme for å prøve å spise menneskekjøtt, men ja, jeg vet ikke om jeg har lyst til å spise gamling, sånn 90-åring har jeg ikke lyst til å spise. Jeg er helt enig, så jeg mener at det må være jeg vil heller ikke ha sånn som dør av alderdom. Nei. Noen skikkelig kalver, menneskekalver ville vært det absolutt beste. Ja, og litt yngre folk. Absolutt. Jeg kan ta en annen innsendelse her, for det er jo mer eller mindre. Jeg synes det er jævlig interessant. Ja, det var veldig. Den skal bare hvile. Den får gro litt der ute i... Åkåre! Jeg skal ta en som er sendt inn fra... Det er du som er gammel, Tore. Ja, det er jeg. Jeg er jo blitt det nå. Jeg liker jeg nå. Dette er fra Tore Bok. Hei, Tore Bok. Og han skriver... En eller annen ex-on-the-beach-fyr har tatuert et bilde av mora si i trynet sitt. Hva tenker dere om slike saker som omhandler dumme folk som gjør dumme ting i fylla? Så det er jo egentlig mediekritikken han er opptatt av, men la oss først ta denne saken, som jo Nettavisen har laget overskrift på, hvor det er ex-on-the-beach-Daniel, Daniel Louis, tatuerte moren sin i ansiktet på fylla, og da er det jo hva folk bare... I fylla heter det Nettavisen. Det gjør det, men de har egne lingoer som de forholder seg til der borte. Dumt. Ja. Det er jo da at ikke at han har tatuert moren sin i fjeset hennes, men han har tatuert sin egen mor i sitt eget fjes. Ja, men sånn nesen er på nesen, kinn er kinn. Haka. Nei, ikke det. Jeg tror bare det er et bilde av moren på altså på ene kinnet, så vidt jeg har forstått. Ja, det var litt skuffende, for tenk så kult det var å legge ansiktet nøyaktig opp på ansiktet. Ja, det hadde jo ikke sett ut som mora da, ikke sant? Jo, men du kunne gjort det. Det var veldig mange bra tatoverer der ute, Steiner. Men det var i gamle dager, altså før Paradise Hotel. Nå er det du som er gammel. Ja, nå jeg er gammel. I gamle dager så var det noe som het å beskytte mennesker mot seg selv. Ja. Det eksisterer ikke lenger. Nå skal vi bare ta de dummeste og jævligste folka vi har i samfunnet, putte dem på TV, la dem knulle dritten ut av hverandre, og så skal vi andre se på hvor dumme de er. Ja. Jeg klarer ikke å se på Ex on the Beach. Jeg har aldri sett på Ex on the Beach. Jeg har sett litt på Paradise Hotel. Jeg synes det er altså så trist. Jeg blir lei meg. Jeg blir for vondt inni meg. For hvis meningen er at man skal le av mennesker, ja vel, da er jeg med på konseptet, men hvis, altså, hva er meningen? Hva er meningen med det programmet? Det her lukter det kronikk lang vei, men jeg er 110% enig med det, Steiner. Men det er antageligvis et marked for dette her. Ja, det skjønner jeg. At det er mange som synes det er gøy å se folk gjøre dumme ting. Men det er sånn der, spurte en eller annen de jævla deltakerne, sånn, hva står MDG for? Mm. Og så bare, jeg tror det er et slags narkotika. Hvorfor? Ja. Det er jo bare for å drite de ut. Det er bare for å drite de ut. Mm. Men trenger de det?
Altså, Tore, kast deg på debatten her. Nei, jeg, nå prøver jeg egentlig bare å finne ut av hvor Daniel Louis, som han heter, har tatuert moren sin i ansiktet. Men jeg klarer ikke å se at han har tatuert moren sin i ansiktet. Men er han fotografert forfra? Han har filmet forfra Nettavisen utsendte reporter som har fått drømmejobben denne dagen. Tydeligvis ikke gjort en veldig god jobb hvis ikke klart å ta bilder av altså den tatueringen da. Ja, det er veldig spesielt. Selv synes jeg det er fantastisk med alle disse Ex on the Beach-folk at de har funnet sin, at i tillegg til å være da hårstylister selvstendig næringsdrivende fra Østfoldsområdet, at de har funnet noe annet å drive med enn bare å surre rundt der. Men tenker du at det er, liksom, at det er greit vi bare offrer noen mennesker som vi kan le av? Jeg synes det er greit, og det er vel noen som mente en gang at i krig så er det på en måte litt urettferdig at det er de mest ressurssterke som blir sendt til fronten, mens alle de andre ressurssvake, de er hjemme, for de kan ikke dra i krigen, for de er ikke fitte nok, hvis det er lov å si. Vietnam, for eksempel, var det jo de stakkars arbeiderne som måtte ut. Jo, jo, men det er fortsatt samfunnet har enda svakere folk som de kan sende i første rekke. Altså folk som da mangler en fot nettopp. Og er sånn helt... Ja, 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 ja. Altså i en angrepskrig med et annet land, så ville vi kanskje sendt Ex on the Beach-gjengen. Det er poenget mitt. Ja. Vi har fått en ny underklasse nettopp. Som vi kan sende i krigen i stedet for de som sitter i rullestolen men og mangler være, en fot. Da mener jeg at vi må være åpne på at vi offrer de idiotene. Vi, absolutt. Altså, da må de vite selv at de er idioter, og akseptere at de er idioter, og akseptere at resten av samfunnet offrer dem som idioter. Det tror jeg alle kan bli enige om, fra noen på venstresiden som synes det er umoralsk, men de klarer aldri å vinne frem mot et så godt forslag. Nei, det er sant. Det er sant. Ja, så jeg tror dette her er fantastisk, såkalt cannon fodder, fordi de er jo også sikkert gira, og de er ofte godt trent og sånne ting, så det er perfekt i første linje. Mm. Fader, altså, kanskje vi bare skal offre det? Ja, man må ikke være så negativ til sånne folk som dette her. De kan brukes til masse nytte i samfunnet. Det kan være de smaker godt også, hvis vi skal spise det. Ja, så det er greit å le av menneskene når de ikke vet forkortelsen på ting, for eksempel. Det er riktig. Ja, ja, ja. Okay. Ja. Det er helt riktig. Det er ok. Ja, men da, vet du hva? Det hjelper meg litt, for jeg blir så trist av det. Hvis vi kan være her for å hjelpe deg senere, så er det... Det er derfor jeg er her for å hjelpe deg. Tusen takk. Okay. Nå har de spilt musikk. Ja, vet du hva? Det skal vi. Vi skal til Metronomy og Salted Caramel Ice Cream. Er det Dolce Deluxe, eller? Nei, det er Salted Caramel. Ja, nettopp ikke Dolce Deluxe. Det er veldig godt, det. Salt i is, altså. Nydelig. Har du hørt? Jeg vil bare si at det var gutta på haugen, vet du, den der, det hadde sånn baconstrø på softis. Hva synes du om det? Høres godt ut. Ja. Dette er Radioresepsjon. NRK P13. Åja, så disse gratis programene må jeg ha. Se Trond Eskens liv i bilder. Resultatet på tredje kvartalen i musikken gikk ned 1000 kilo. Aktualitetsmagasinet. Aktualitetsmagasinet. Vi begynner med første, ikke første aktualitet, men første aktualitet etter at vi hørte Metronomy og Salted Caramel Ice Cream. Nemlig at Top Gear blir norsk. Mm. Nå skal det, endelig er det noen som sier, lages en norsk versjon av denne fantastiske TV-suksessen fra de brittiske øyer. Og det er Petter Skjerven, Espen Dansken Bundgaard Selvig von Trapp og en fyr som jeg ikke vet hvem er. Grøte Tresko, tror jeg. men grunnen til at han er ukjent, det er vel sånn rasabilsjåfør, stunt driver. Petter Skjerven, dansken og en ukjent rasabilsjåfør. Hvorfor klarte du ikke å finne en kjentere, vi som har så mange rasabilsjåfører per capita? Henning, Petter. Henning, Petter, og sønnen Martin. Martin. Sønnen til Petter også? Ja, han er jo profesjonell. Ja, er det ikke det? Ja, jøss, der ser du så mange. Så de skal lage Top Gear nå, og som vi snakket om litt i går i redaksjonslokalet, er det, hvor politisk korrekt er det egentlig å lage et sånt bilprogram nå i disse klimahysteritider? Er det lurt? Et bilprogram bestående av tre mannlige programledere? Ja. For det burde vært en dame der. Ja, det burde vært en dame, det burde det. Men at det er skikkelig deilig en. Men det er jo, det er... Det er skikkelig bimbo! Bimbo! Nei, de trenger jo masse elektriske biler de kan snakke om også. Men tror du de kommer til å gjøre det? For altså, Petter Skjerven, vi kjenner han jo alle tre, og jeg vet at han er veldig opptatt av motorsykler som bråker veldig, veldig mye. Ja. Motorsykler som jeg strengt tatt irriterer meg dritten ut av hvis de kjører forbi huset mitt en lørdag morgen. Ja. Det er jo, Petter Skjerven er jo da, det er jo en av veldig få grunner til å banke opp Petter Skjerven, er jo at han er veldig glad i motorsykler. Ja, det er en av veldig få grunner. Tillegg til rakfisklaget selvfølgelig.
Ja, som du ikke inviterte til fordi du ikke sa for at du ikke skulle komme et år, og så ble ikke inviteret. Altså, ja, men jeg bare sier, vi har jo i vår gård der jeg bor i på Torshov, der har vi jo en som har motorsykkel, selv om vi bor veldig høyt, veldig, veldig høyt oppe i gården, i fjerde etasje. 80. etasje. 80. etasje, ja. Så har han parkert sin motorsykkel rett under oss. Ja, og han drar på jobb hver morgen rundt 7:30, vekker alle sammen. Ja, for du tror ingen sover så lenge, Kalle Øby, og du... Det er jo egentlig ikke, altså, ikke så tidlig for vanlige barnefamilier. Så mange er våkne da, Bjørte. Bare for å, ikke Kalløby og jeg, vi er ikke våkne. Hva med Jon Balke, han er våken på det tidspunktet? Ja, men han bor på en måte på andre siden av slippestøyen, tror jeg. Så du blir sint på han? Hva har du lyst til å kaste vannballong på han? Nei, jeg har lyst til å si at det parkerer noe den motorcyklen da, et annet sted. Ja, ja. Så andre kan få det problemet i stedet. Ja. Sier han vroom vroom før han kjører, og i så fall hva er poenget med det? Ja, for det er en sånn, sånn gammel type, sånn shopperaktig, så det er sånn... Helvete, ass. Det skulle ikke vært lov. Nei, jeg mener også det skulle ikke vært lov. Nei, men altså, Top Gear, har det livets rett nå i 2019? Ja, jeg skal i hvert fall se på det, men jeg lurte litt sånn på... Se på grunn av Petter, ja. Ja, se på grunn av Petter. Ikke på grunn av dansken? Nei. Og ikke på grunn av han ukjente? Nei. Bare på grunn av Petter. Men jeg spurte Petter, er det sånn at dere skal oversette alle de engelske episodene over til norsk? Men det skal de ikke, de har ganske... Ja. Jeg tenkte kanskje de måtte... Ja, det er klart, en måte å gjøre det på, i hvert fall. Også, arbeidet har lov etter sin trillende latter, og sa, nei, Bjørte, nå er du dum. Selvfølgelig skal vi lage vårt eget program. Da sa jeg, ja, jeg er dum. Men jeg lurte litt også. Men jeg er en karakter litt innimellom også, så jeg gjør meg litt dummere enn det jeg er. Men Tore, du har ikke sagt så mye om dette her. Nei, jeg har ikke så sterke meninger om det, og det er vel kanskje det som er problemet med det nye Top Gear, at jeg tror ikke det kommer til å engasjere i så veldig stor grad, for jeg føler ikke at bil og sånt. Hvis det Kyrstad, han som har sendt tipset om denne saken, hvis han sier sånn, hvis Petter ringer og sier hei, vi har lyst til at du skal være med i en sånn konkurranse og du skal kjøre omkapp med en eller annen, hvis de har en norsk Stig eller sånn ja, altså sånn star in a reasonable priced car, ja, nettopp, så blir jeg med, for det er en gøy dag liksom. Det er morsomt, det er morsomt dag å kjøre rundt på en bane. Men det er jo veldig ofte så har det jo sånn at du kjører rundt på en bane, men så skal du kjøre alene så fort du kan. Og så setter de opp en sånn liste da med tiden din. Else Koss er den beste tiden, og så er det Chartersvein. Jeg tror ikke hun har den beste tiden. Kanskje hvis hun er første gjest, så vil hun automatisk få beste tiden. Og hun er ikke, du er så kjappere. Det er ikke usannsynlig at Else Koss er første gjest i dette programmet, bare så det er sagt. Nei, faktisk. Jeg, vet du, jeg vil sette 5 millioner tyrkiske lire, eller hva det heter, italienske lire. Ja, tyrkisk lire også. Er det lire der da? Ja. Just, det er med lire over hele fjøla. Jeg har vært der, jeg vet, 2 uker. Etter hadde du air condition på rommet? Nei. Det fikk du ikke råd til. Jeg hadde ikke gang vifte første uka. Du var der en hel uke og så klarte du å skaffe deg en vifte. Nei, da kom Jens og skulle bo på rommet. Nei, jeg må ha vifte, så jeg, det var lurt, Jens. Ja, det var lurt. Jens fikser den biffen. Men det skulle si at det ikke... Du skulle vedde 500 000 tyrkiske lire på at... På at Else Koss Furuseth er den første gjesten i det norske Top Gear. Ja, det kan godt hende. Altså. Jeg vet imot, for dette sånn som det kanalene, så er jo Else Koss står i nyheten, hun har gått over til NRK, og dette er TV-Norge-program, så sannsynligheten for at hun er med i første program er forsvinnende. Anne Rimmen, Jon Almås. Det tror jeg også, det tror jeg. Jon Almås! Jon Almås. Du holder en knapp på Jon Almås, du holder en knapp på Anne Rimmen. Det er ikke noe, du kikker ikke i gang med Anne Rimmen. Nei, du kikker ikke i gang med Anne Rimmen, men du kikker ikke i gang med Jon Almås heller på en måte. Nei, men du kikker i gang med Else Koss Furuseth. Ja, det gjør du, men hun er på NRK. Men han morsomme, han i Raske Menn, som er Kalle, kikker i gang med Kalle. Det kan du kikke i gang med. Kanskje, ja. Det er ikke så gang kikk i det hele tatt. Jan Thomas kunne du kikke i gang med. Han på TV Norge? Ja. Ikke bare han... Jan Thomas, altså homoen? Ja. Ja. Ok. Ja, han sterke, som han er forstående. Ja, sterk, men jeg pleier å si... Åja, Kristine, hun heterofile, pleier å si. Ja, du gjør det. Ja, hun heterofile. Så lenge du er konsekvent på det, synes jeg det er helt greit. Ja, nei, lykke til med Top Gear Norge. Jeg kommer til å takke ja til invitasjonen hvis det er sånn kjører fort rundt på en bane. Ja. Jeg har lyst til å ta en annen innsendelse hvis det er rom for det. Og det er en gammel sak som vi ikke har snakket om her i radioresepsjonen enda, og det er fra Smontør. Heis, Montør. Heis, Montør. Og han skriver, hei gammeren, feiten og han vanlige. Hva synes dere om... Hva er verst? Ja. Måte bare være han vanlige. Ja, det er ganske kjedelig. Ja, kjedelig. Veldig, veldig kjedelig. Hva synes dere om at 3 muslimske jenter ikke ville hilse på kronprinsen når han besøkte Al-Noor Islamic Center? Mm. Snakker vi her om religiøse grunner, eller er det bare jenter? Eller er det bare jenter her og at... Ja, jeg vet ikke hva han skriver. Eller er det bare jenter her og at det er krompa det er synd på?
det er jo, det var jo, jeg så jo det klippet hvor kronprinsen skal prøve å hilse på disse muslimske jentene som ikke vil hilse på han. Og det var, ble jo gjort med en så verdig som det kan gjøres. Fra Håks sin side? Ja, når du strekker ut hånda, og så ser bare hun dame på deg, liksom smiler at dette driver ikke vi med. Ja. Og så trekker han hånda tilbake og legger hånda vel på hjertet sitt. Ja, ja, ja. Ja. Som er veldig bra løst av kronprinsen, synes jeg. Topp, veldig bra løst. Han er jo løsningsløst. Top gear løs. Kanskje første gjest. Ja, ja. Men jeg har nemlig opplevd det selv å prøve å hilse på en kvinne som ikke vil hilse på meg. Og jeg merker... det spiller ingen rolle. Ok! Hva om jeg er lesbisk? Heterofil. Ja. Nei, det vet jeg ikke. Jeg vet ikke legningen. Men det var for meg... Jeg hadde aldri opplevd det før, og dette er noen år siden. Så jeg ble veldig overrasket. Mm. Og så følte jeg meg ekstremt dum. Ja. Og så ble jeg sint etterpå. Ja, men jeg ble sur. Så mange følelser. Ja, mange følelser. Altså, det var en berg- og dalbanetur av følelser der, faktisk. Mm. Jeg tenker jo at... jeg synes jo... Hvis det er den grunnen at de blir underkuet av religionen sin, så synes jeg at de burde begynne å hilse. Da synes jeg det er feil at de ikke hilser det. Mm. Men har noen tenkt på at de bare er noen jævlig innbitte motstandere av det forbaskede monarkiet som vi har? Ja, det, For det jeg kunne godt funnet på å ikke hilse på kronprinsen, særlig hvis pressen var til stede, bare for å ta avstand fra det idiotiske ærlighetssynden som Det er interessant debatt i seg selv. Det er fordi jeg er ikke sånn mega kongefan, men jeg synes det er supre folk. Men jeg tenker sånn men heller droppe de og få inn en president i dette landet her. Det synes jeg er det. Nå sporer debatten av. Nå sporer debatten av. Ja, men jeg synes det kan være det som er grunnen, at det ikke er fundamentalister eller sånt. Jeg sier det bare fordi jeg er redd for at familien min og jeg skal bli halssugget av islamister hvis jeg snakker negativt om islam. Ja, ok. For jeg sier det egentlig, men det kan jo være en mulighet. Ok, men i hvert fall så er det jo sånn at de bare hilser på familiemedlemmer, håndhilser på familiemedlemmer, det er jo rart i seg selv. Jeg har jo ikke håndhilser på fatteren på, altså på 20 år. Jeg tar den i hånda sånn smakk, og så dunker jeg på ryggen, sånn kompisgreier liksom. Kompis, ja. Men for det, jeg har jo en tilsvarende at jeg driver jo ikke fistbumper, det gjør jo ikke jeg. Det har du aldri gjort, du sa. Jeg har aldri gjort det, og når folk prøver å gjøre det, så tar jeg hånda der. Liksom, det er gøy. Klarer det ikke. Nei. Men hadde det vært grunnen at de damene som var flaut å håndhilse, så hadde jeg på en måte skjønt det, men dette er religiøst. Og jeg... Nei, jeg vet ikke hva... Jeg synes det er rart. Er det så farlig håndhilse? Ja, det er jo ikke det, så jeg er helt enig med deg, Steiner. Det er de samme følelsene som raser gjennom meg som når du opplevde dette selv. Mm. Det opplever jeg når jeg ser på dette klippet her. Ja. Jeg bare tenker sånn at jeg blir provosert, jeg blir lei meg, jeg blir irritert, og jeg blir flyforbannet. Jeg bare tenker sånn... Koster dere med halshuggede familievennlemmer? Ja. Nettopp jeg får være kritisk til at de ikke håndhilser, så blir vi halshugd. Med en gang. Ja, men så lenge det er ikke snik-islamisering i Norges hjerne. Nei, det er ikke det. Nei, det er ikke det. Erna sier det, da må du stemme. Siv Jensen tror det, Erna sier at det ikke. Synes det hadde vært en bedre idé hvis denne muslimske kvinnen bare hadde tatt hånden til kronprinsen, sånn som du gjør når noen skal fistbumpe deg, og knust den? Det hadde vært... Altså knust den, altså knekt. Knust hånden til kronprinsen. Nei. Men jeg synes det bare er rart. Det er lov å håndhilse. Vi håndhilser her. Uten å bli nazist, nynazist, så tenker jeg, kanskje vi må det, altså. Kanskje ja, men da deler du synet med nynazister. Husk på det. Jeg tenkte seg selv at du skal si liksom at fordi at jeg synes du skal håndhilse, så føler du deg litt nazistisk. Det er ikke jeg rett. Ikke gammel nazist. Nynazist. For jeg tenker sånn, håndhils da for pokker, det er det vi gjør her i dette. For det er bare påfunn liksom. Det står ikke i Koranen at man ikke skal håndhilse. Nei, det er klart det ikke står i Koranen. Jeg har ikke lest Koranen enda, for jeg synes det virker litt for svevende og uklart i språket. Litt som Bibelen. Akkurat som Bibelen. Jeg synes Knausgård og andre skal gå inn og lage en ny versjon av Koranen. Det er en vanvittig god idé, men det hadde jeg aldri turt. Men da blir familien til Knausgård halshugget også, og da vet du hvordan det ender. Ikke Knausgård selv. Nei, det er det som er så ille. Han har jo veldig mange barn og kone og sånne ting, og så er han jo veldig sårbar. Ekskone. Knaus klarer seg. Han bare skriver seg ut av det. Ja, nei, det er en morsom debatt, spennende debatt, interessant debatt. Unnskyld, det står at det skal være et langt forspill. Det var det forrige gang vi skulle spille Don't Stop Me også, så jeg satt den i gang. Ja, det var veldig dumt. Ikke så lenge siden vi spilte den der, men... Kan aldri spilles for ofte. Et gledelig gjenhør med Queens legendariske Don't Stop Me Now. P13. Dette er Radioresepsjon. Nå på NRK P13. 13. Radioresepsjon.
NRK P13. Angel Olsen, All Mirrors, her i RR på P13. Vi skal ha Hva koster det i dag, visste dere det? Jeg visste det. Ja. Jeg visste det. Visste det litt rønne? Ja, ok, dere har fulgt med, det er bra. Og det er jeg som er ansvarlig, jeg har funnet noe. Jeg har funnet noe som jeg tror kan være vanskelig. Men er det liksom sånn interessant, sånn som jeg har ja. Kritisert det her? Ja, jeg synes det er litt a la Burger King-skiltet som står langs veien, liksom. Ikke så interessant som det. Nei, for jeg har fortsatt ikke funnet ut hva Burger King-skiltet langs veien koster. Nei, kanskje vi burde gjøre det neste gang. Mm. Men det blir ikke denne gangen, for det krever litt research. Det gjør det. Ja, for jeg har en følelse at du har lagt litt arbeid i dette, Steinar. Jeg har ikke ringt noen. Nei, jeg har funnet ut på egen hånd, men jeg har regnet litt om. Sånn at du får gjøre det litt vanskeligere for dere. Ja. Det er litt samme som Jenny Skavlan gjør, bare at du har gjort det med regning. Jeg har ikke sydd om deg, jeg har regnet om. Kan jeg si? Jeg følger henne. Jeg følger henne. Hva mener du følger henne? Du gjør det samme som hun gjør. Du går ikke bak henne. Nei, jo, jeg følger. Nå blander du følger henne og følger etter henne. Ja. Men jeg synes hun er veldig flink. Til å sy om sånne ting. Kan jeg si en ting? Er det vanskelig å sy om? Er det så vanskelig å sy? Har du sett symesterskapet? Nei, jeg har ikke sett symesterskapet. Du skal legge på en risje her og en blonde her. Det er dritvanskelig å få dette så fint ut. Jenny Skavlan gjør, det er veldig bra det hun gjør. Det er kjempebra. Bruker klær om igjen, og det er bra for miljøet, et cetera, hvis hun hadde brukt klær hun hadde sydd om senere. Men det er sånn, ja, jeg har en dongeribukse, og så bare lager jeg til en topp med lange dongeriarmer. Altså, hun går jo ikke med det etterpå. Hun går ikke med det. Ta et bilde av det, altså. Yes, da har jeg sydd om den. Hvor blir det av den dongeribuksen? Hun kjøper seg svinere klær. Hvor blir det av dongeribuksen som har plutselig blitt en topp? Hvorfor går ikke den på rød løper? Så skjønner jeg, da går hun og slenger den hjemme eller nå skal i... Slenger i en dongeritopp hjemme? Ja. Slenger ikke en dongeritopp, Bjarte. Ja, men jeg bare tenker, jeg skulle akkurat si at jeg har ikke noen klær jeg kan sy om, men nå... Jeg skal si hva du kan gjøre med den burgundergenseren der. Ja. Du kan ta armene, ja. Og der har du sydden om. Det er sånn jeg sa, jeg singlet, wife-beater. Wife-beater, rett og slett, ja. Nei, for jeg skulle til å si at jeg hadde det ikke, men så når du sa den dongerijakken der, det kunne jeg gjort med dongeribuksene mine da. Ja, godt, men jeg mener, altså hun er kjempeflink til å sy. Hun er flink til å designe og skape virak rundt greiene sine. Men jeg tror ikke noe på at hun bruker det. Hun lager et skjørt som er langt, og så klipper det av og lager kort. Ja vel, det er jo ikke sant. Jeg tror faktisk jeg er nødt til å moderere det utfallet jeg hadde mot Jenny Skavlan, for jeg er ganske sikker på at jeg har sett på rød løper og sånne ting, at du nettopp sier at denne har jeg sydd om selv. Ja, denne har jeg laget av gamle bukser. Det kan jo Bjørte si med den burgunder genseren der. Nei, for da kan journalisten, hvis det er en dyktig VGTV-journalist, og det finnes mange av de. Ja, dagens store. Så vil vedkommende kunne sjekke da Big Book-katalogen, hensomhøreskatalogen. Tror du VGTV-journalisten gidder å sjekke Big Book? Nei, hvis det hadde eksistert en ekte... Ganni-katalogen? Ganni-katalogen må du gjennom. Koss-katalogen. Ja, ja, ja. Det er jo egentlig jobben han har, da, eller hun. Akne-katalogen, hvis det finnes. Det er klart, det finnes alt. Det har en katalog. Det gidder ikke VGTV-journalisten. Nei, men jeg tror på Jenny Skavlan, og det skal jeg tatuere på knokene mine. Tror Jenny på knokene? Ja, jeg på pekfingeren, og så videre. Men jeg kunne klippet av beina av dongerebuksene mine og laget shorts. Det kunne jeg fått til. Ja. Men, ja. Det er å klippe om det. Det er klippe om, ja. Shit, jeg blander klippe om, ja. Vet du hva? All ære til det Jenny prøver å få til her. Men jeg tror ikke noe så mye på at... Jeg tror det er en del sånn skrapklær som ligger i en hev hjemme hos fingeren og Jenny, altså. Ja, det er nok mye... Ikke dansk. Mange forsøk der. Det er nok mange forsøk, men jeg synes også at det er gode forsøk. Alle forsøk er gode forsøk. Ja, men du tar ikke bilde av de dårlige forsøkene. Nei, men følger du denne? Om jeg følger denne, ja. Å, du gjør det? Ja. Shit, jeg følger denne. Jeg er en som ikke følger denne. Men hun blir sikkert litt lei seg. Hun vil jo være influencer på en måte. Hun er jo influencer. Hun influenserer ikke meg. Jeg har jo følger lyst til å si om. Men du er jo en feit gammel mann. Hun kan jo ikke influense deg. Ja, men hun skal vite det. Jeg vet ikke hvor mange millioner følger hun har. Men jeg er en av de. Så jeg blir ikke påvirket av det hun driver med. Nei, så man kan ikke si at hun har 1 million følgere, og alle de blir influenset av henne. Det er riktig. Det er jeg med på. Det blir influensa, det blir ikke influensa. Ja, det der er kjempegøy. Det der er supergøy, synes jeg. Takk, Tore. Takk. All right. Ok, men i hvert fall, hva koster det? Altså litt senere, vi skal ha en runde til med Aktualitetsmagasinet. Det blir hardt, ass! Her blir det, ja. Jeg tror ikke vi tar det, jeg har ikke bestemt meg, da. Vi tar en, da. Vi kan ta en liten, da. Ja, en, det kan vi gjøre. Vi tar en liten, ja. Kings og Convenience her. Radioresepsjonen. NRK. P13. Åja, så disse gratis programene må jeg ha. Hei!
Trond Eskens liv i bilder. Resultatet på tredje kvartal. Min i musikken gikk ned 1000 kilo. Aktualitetsmagasinet. Aktualitetsmagasinet går inn i sin siste runde. Og er det noe Går inn i! Nei, vet du hva, slapp av litt. Ok, har vi noen, Tore Haren? Jeg kan bare dundre løs på første oppgave her, ja. Ja. Og det er fra NS Ketchup. Nasjonal Samling Ketchup? Nei, NZ, unnskyld, det var feillesing av meg. Ja, si det da. New Zealand. Kom igjen, NZ Ketchup. Nei, meningen er at hun som heter Ingrid Heinz Ketchup. Det er ikke vanskelig enn det, og det er heller ikke morsomt. Nei, men av og til er det sånn at man tenker liksom, å, det er noe som er, det må være smartere enn det. Synes du at Heinz Ketchup er så mye bedre enn Idun Ketchup? Jeg klarer ikke til å se den det genialiteten i Heinz. Jeg ser ikke genialitet, men det er bare det eneste jeg bruker for tiden. Men Idun er jo helt kurant pølseketchup. Hva synes du om First Price Ketchupen, og du som er sånn First Price Kiss-store? Faen, jeg har ikke tenkt på smakingen, men det er jo sikkert helt konge og like mye tomater. Greit. Jeg hadde det til middag i går. Jeg hadde ost og chilipølse rullet inn i en liten lumpe med ketchup på. Altså ja, ketchup på ketchup først. Heinz. Altså du kjøper svindyr og Heinz, kanskje en økologisk her og en uøkologisk der? Ja. Viktig er det uansett ikke, for her kommer spørsmålet fra Ingvild. Hun skriver: ryktene sier at Apple skal lansere smartbriller den 10. september. Ja vel, hva betyr det? Hva synes dere om smartbriller? Er det noe dere ville brukt, eller er det bare en unødvendig ting? Jeg kan ta kjapt. Jeg ser på illustrasjonsfoto der at det er bildet av en brille med noe sånn, noe sånn heads-up-display-aktig. Altså noe, skrevet noe digitalt på brillen. Ja, det er vel, det jeg antar at det er på en måte det som står på telefonskjermen din, bare rett foran øyeeplet ditt. Jeg tror på det. Så lenge det er en fet brille. Ja, det er hele ankepunktet mitt. Er det en fet, kul brille? Men må det være en spesifikk innfatning? Kan det ikke være forskjellige innfatninger? Sånn som det er klart, det stemmer at i fremtiden vil vi le av hvor dum smartbrillen var i starten, fordi du kunne ikke gå på krog og få deg egen innfatning der. Mm. Ja. Men det kommer jo selvfølgelig helt etter hvert. Helt enig, for det er jo sånn med de klokkene deres, og der kan du jo velge mellom noen remmer og sånn. Ja, mange remmer. Mange remmer, og lenker til og med. Mange lenker. Men det, unnskyld, du var ikke ferdig med resonemanget. Nei, jeg hadde ikke egentlig. Hvis du har iPhone i lomma, og så har du alt som skjer på brilleglassene, altså skjermen på brilleglassene. Ja, det jeg vil se på som hovedproblemet er at folk er jo veldig bekymret av en eller annen grunn for denne massive skjermbruken som vi mennesker har blitt så flinke til, hvis jeg lov å si det på den måten. Men ja, på grunn av det, tenker du på grunn av at man er på skjerm per se, eller er det det at det er lys og skadelig skjerm liksom? Per nå, ja. det er veldig mange som reagerer på at man sitter og ser på det, og ja, man sover dårlig, og ja, man er ikke sosial, og alt det. Men nå blir det enda verre, for nå vil folk stirre tomt framfor seg, og selv om det ser ut som de er til stede, så er de enda mer borte enn det de var før, for det nå er bare alt foran fjeset men, deres. Men kan man se, kan man tenker på porno? Du tenker på porno? Nei, ikke i første omgang, men kan de som ser på deg når du har på disse brillene, se hva du liksom surfer på? Ok, porno da. Du får ikke se porno i første omgang, det er pause i andre omgang, da får du se porno. Den var god. Praten ble hakket. Du måtte nesten fortelle om det. Jeg måtte nesten fortelle. Jeg vil gjerne ha det sånn at det er litt sånn Terminator 1-aktig, sånn at jeg kan, når jeg ser på folk, så kommer all data rasende opp, høyde, vekt, sånn størrelse på sko og sånn. Det kommer jo selvfølgelig. Ja. Når jeg ser på deg, Steinar. Men det må jo være sikkert basert på Wikipedia-artiklen eller sånt, og det er ikke alle kan ikke få det opp på alle, eller da er det en målinstrument. Det er fremtiden. Ja, jeg snakker om fremtiden. Du tror du snakker om neste uke. Nei. Men er det noe? Er det noe? Jeg merker jo at jeg blir jo, hvis jeg kjører bil for eksempel, og jeg ser at, eller hører at det ringer i telefonen, så blir jeg forstyrret og skal ta telefonen, se hvem som har sendt melding og sånn. Hvis du da kjører bil, og så får du opp en sånn melding opp i høyre hjørne, og bla-bing, koda, rekker ikke å kjøpe kjøttdeig til middag. Altså, ja, eller så får du også sånn push-melding på Finn. Ja, jeg vil gjerne kjøpe den grilldressen du selger på Finn. Ja. Bare, ja, fuck ikke nå, jeg sitter midt i... Hva skal du gjøre? Da vil ikke jeg ha det på brillene, da vil jeg heller ha det i frontruta, jeg. I stedet, når jeg kjører bil, da vil jeg ha det sånn som... Det er ikke sånn, nå skal vi velge hvor vi kan. Jo, for det kommer til å komme, for det er jo allerede en del sånn... Hvorfor skal du denne råte briller? Jeg sa det i sted, HUD, altså heads up display. Men du trenger jo ikke heads up display hvis du har på deg smartbriller. Nei,
det er jo hele poenget. Jeg tror du tar headset og display, jeg. Ja, det er det, for det gleder du deg til kommer. Morro. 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 Jeg venter nok til kontaktlinsene kommer, for jeg... Det var gøy. Det var bra. Det er farlig. Det, det var bra. Det var bra. Det var bra. Skal jeg, skal jeg twittre det? Skal jeg... Ja, ja, det er bra. Vi må gi oss her, skal vi få tid til... Nei, shit, skal vi det? Ok. Nei, jeg, jeg vil se, prøve det på Apple-butikken. Jeg gleder meg til nørden i NRK Beta for det, og så kan jeg se kan hvor de ser. Allerede de. Ja. Nei, de kan ikke ha det, for det kommer ikke før 10. september. Morsomt at vi skulle snakke om Apple nå, for det skal handle litt mer om Apple etter at vi har hørt Amazon og Marry Me Just For Fun. Også i Apple og Amazon. Ja, Amazon, Amazon og Apple. Oh, shit. Det er konspirasjon. Radioresepsjon. NRK P13. Hjertelig velkommen til Hva koster det? Her i Radioresepsjonen. Og i dag skal det handle om et børsnotert selskap. Oi! Og yes, verdien, altså børsverdien av dette selskapet. Og dere, både du Tore og du Bjørte, har jo leflet litt grann så smått der med aksjer og fond et cetera, så dere har jo litt grann greie på hva ting liksom er verdt. Jeg vil si, i hvert fall for min egen del, jeg er en investor. Ok, jeg vil beklage at jeg sa leflet litt med aksjer og sånn. Du er en investor. Ja, jeg er faktisk... Du har solgt deg ut alt. Nei, jeg er faktisk i fond, kom jeg på nå. Så jeg er en slags investor, jeg også. Ja, okay, så passe, det er fond som går veldig, veldig bra også. Ja, du må passe på å ikke si hvilke fond det er, for det kan påvirke markedet, du Bjørte. Ja, shit. Det er børssensitiv informasjon vi driver med. Ja, så ikke gjør det. Men i dag så undrer jeg meg på... skal jeg bare si det, eller? Jeg bare sier det rett ut. Jeg bare sier det rett ut. Ja. Hva er børsverdien til Apple i norske kroner? Altså jeg regnet om da fra det som står på internett. Summen av alle aksjene med pålydende, dagens pålydende. Dagens pålydende, altså det står her stengt 4. september 6.30. Ja, for det åpner klokken halv fire, så åpner børsen igjen. Så det per den siste oppdateringen. Per nå, ja, ja, ja. Hva er altså børsverdien til Apple-konsernet i kroner? Okay. Jeg har da regnet om, eller bare skrevet inn beløpet, og så har du regnet om til kroner, ikke sant? Ja. Så det er... Du driver kanskje og kikker på sånne aksjeoppdateringer stadigvæk, Tore? Det gjør jeg. Mm. Jeg selv også aksjonær i Apple, akkurat som oljefondet. Ja, ja, absolutt. Ja. Absolutt. Hvor mange aksjer har du der? Sikkert sånn fire eller noe, for det er det stort sett det man får råd til. Ja, for det... jeg kan ikke huske... Jeg tror kanskje jeg vet sånn cirka hva det ligger på. Ja, du tror det, ja. Ja, det, ja, men så er jeg redd for å drite meg loddrett ut på millioner og billiarder og millioner og sånt. Det er jeg veldig redd for. Skal jeg godt si det? Først er det millioner, så er det milliarder, og så er det fantasilioner. Ja, er det billioner da? Ja, jeg tror det. Ok, nettopp. Nettopp. Shit. Så jeg har det regnet om til milliarder også. Jeg har ikke gjort det om til billioner, hvis du skjønner. Så du kan godt svare i milliarder. Yes. Altså hvis du tror det er 1,2 milliarder 1,2 billioner, hvis jeg tror det er det, så må jeg svare 1400 milliarder. Ja. Jeg vil ha svaret i milliarder, altså ikke i billioner, for det klarer jeg ikke. Nei, jeg klarer det knapt nok selv. Jeg klarer det knapt nok selv. Har du det svaret i milliarder? For det er milliarder, såpass kan jeg svare. Det er i hvert fall over en milliard. Ja. Da sier jeg Levende radio. Det er levende radio. Nei, men, ja, men det er litt intenst nå. Det er ikke litt noe skildre. Jeg kan ikke skildre. Jeg er klar, jeg håper ikke folk der ute driver sånn, skal jeg google, skal jeg se, skal jeg vite, spørre. Eller det kan jo være gøy selvfølgelig. Ja, det er gøyere å gjette. Det er gøyere å gjette sammen med Bjørte og Tore her. Ja. Jeg tror det er. Ok, skal jeg begynne? Skal jeg dundre løs? Ja, dundre løs. Jeg tror det er på 8000 milliarder. 8000? Altså 8 billioner da. Ja, det er det riktig. Vi sier, jeg altså, håper det. Vi sier 8000 milliarder. Det er det jeg mener i hvert fall. 8000 milliarder. Da smelter det fra Bjørte. Jeg sier 930 milliarder. 930 milliarder. Altså, i kroner, ja. Altså 100 millioner dollar? Er det det du tror aksjeverdien av... 930 milliarder. Milliarder. Altså, milliarder. Ja, 930 milliarder. Unnskyld. Ja. Du har sagt 8000 milliarder, Tore. Jeg har det. Bjørte, du har sagt 930 milliarder. Ja. Så betraktelig mye mindre enn det Tore har sagt. Ja. Betraktelig. Og Tore har sagt betraktelig mye mer enn det du har sagt, Bjørte. Begge deler er riktig. Nei, det er ikke riktig. For altså, Apple-konsernet, deres børsverdi er, Tore, du er jo investor, 8368 milliarder! Yeah!
Jeg er jo en investor. Jeg er jo investor. 8000, nesten 8400 milliarder kroner. Det er grisemye. Fantastisk. Det er grisemye. Hva er det du får for det? En halv Nordlandsbane eller sånt noe? Satire. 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 Nei, det var, ja. Det var gøy. Det var gøy. Hadde du hadde såpass peiling, ja. Jeg hadde såpass peiling, har jeg faktisk. Ja. Nå skjønner folk litt hvor landet ligger på min peilinghets. Går du i overskudd for tiden? Jeg går i overskudd for tiden. Det gjør jeg absolutt helt til verdensøkonomien raser sammen rundt meg. Da går jeg underskudd for tiden. Ja, men vet du hva? Det var kjempebra deg, Tore. Tusen hjertelig takk skal du ha. Hvor mye koster en aksje der? Har du lyst til å prøve deg på det, eller? De koster nok en 170 200 dollar tror jeg det koster. Det er, hva tror du, Bjørn? Jeg tror det er samme som Tore, jeg. Bra, litt opp eller litt ned, du kan vinne her. Bitt litt opp. Ja, det, Bjørte vant den runden. 205,7 dollar koster den. Altså. Jeg er investor. Jeg trodde du var. Ja, det er ikke sant? Men du er jo investor, du også. Du er også vi er tre gode investorvenner som møtes her. Bortsett fra meg. Ja, det er to gode investorvenner. Tre gode venner er vi. Tre gode venner, to av dem er investorer. En av dem kan noe, altså. Ja. Ok, vi skal ønske Selskap Sjuk med Siri og Ken velkommen til vår kanal, altså de, eller de er også på den kanalen. De kommer rett etter oss. Vi skal runde med Weezer. Say it ain't so. Ha da. Ha da, ses i morgen. Ha da. Ses i morgen. Høres i morgen. Høres i morgen. P13. Dette er Radioresepsjonen. Nå på NRK P13. 13. Radioresepsjon. NRK P13.